Hei igjen, alle sammen. God dag igjen. Siste video angående kapitlet om arbeid med stoffer. Og det er om energi. Og energi er en viktig del av naturfag. Og hvorfor det? Det er fordi kroppen, alle kroppene, trenger energi for å fungere. Og hvor får kroppen energi fra? Det er fra forbrenning i cellene våre. Ok, så når vi spiser mat, mat inneholder energi. Jeg skal komme tilbake til det og hva det heter, denne type energi. Så når vi spiser mat, maten blir delt opp i mindre biter. Og så går disse molekylene som er i mindre biter, i cellene. Og da den oksygengass vi puster inn, trenger inn i cellene også. Og forbrenner disse molekylene. Og det blir dannet nye stoffer. Og det blir frigjort energi i form av varme. Og den energi som blir frigjort, det er den vi bruker for å kunne løpe, for å holde varme kroppen rundt 37 grader hele tida. Det er noe om energi som er veldig viktig her. Alle elektriske apparater som dere bruker, trenger også strøm, og det er en type energi. Så det er ingen apparater som fungerer uten strøm eller batterier. Motor i en bil, for at en bil kan gå framover, det er også en forbrenningsreaksjon hvor bensin med tilgang til oksygen forbrenner og frigjør energi som driver motoren framover. Ok? Så energi er det som trengs for at noe skal skje. Hvis vi kunne oppsummere energi på en enkel måte. En annen ting som er veldig viktig med energi, at når jeg gjør en reaksjon, hvis dere ser her, f.eks. det som skjer når gassbrenner fungerer og dere får en flamme, blå flamme ut av det. For eksempel at det er gass i gassbrenneren. Disse gassene, eller denne gassen, reagerer med oksygengass, O2, og så via pilen, så det skjer en reaksjon. Og hva vi får etter pilen, det er karbondioksid, CO2, og vann, H2O. Vi skal koble litt med det vi hadde lært fra før. Stoffene, så gassen og oksygengass som reagerer sammen før reaksjon, de heter utgangsstoffer. Og karbondioksid og vann som vi får etter reaksjon, de nye stoffene, de heter produkter. Her har vi pilen som sier at det skjer en reaksjon. Og da denne reaksjonen frigjør energi i form av lys og varme. Men energi, det er ikke et stoff. Det er ikke et materielt stoff som du kan kjenne på med fingrene. Energi er noe som du trenger for at noe skal skje, men også kan bli frigjort i en reaksjon i form av lysenergi. Eller varm energi. Og det er denne energi som gjør at gassen fortsetter å forbrenne. Ok? Nå, det er veldig viktig at vi ser de ulike typer energi vi har. Vi har lysenergi, vi har varmeenergi. Vi har bevegelsesenergi, det vil si noe som beveger seg, har energi i seg. Vi har elektrisk energi, eller strøm, og så kjemisk energi. Og så jeg skal fokusere lite grann på kjemisk energi. Kjemisk energi fins i alle molekylene, i alle stoffer, kjemiske stoffer, som er rene stoffer. Den kjemiske energi som fins i molekylene, fins
i alle bindingene som er mellom atomene i et stoff. Fordi dere vet, i et stoff er det i hvert fall minst to atomer som er bundet sammen. Det kan være tre, det kan være fire. I noen molekyler er det flere enn 100, 1000 og så videre. Ok, så kjemisk energi befinner seg i disse bindingene. Nå det blir dannet nye stoffer. Nå det blir dannet nye stoffer, så da disse bindingene blir brutt, og så det blir omgjort til en annen type energi. Så i alle molekylene og maten dere spiser, som er også molekyler, som fett, karbohydrater og proteiner, disse molekylene som dere spiser blir omgjort til energi, fordi disse molekylene inneholder allerede inni seg kjemisk energi i disse bindingene som holder atomene sammen. Men dette her er litt komplisert, men vi skal se på det senere også når vi går fremover med kjemi dette året. Okay? Med kjemisk energi, hvis jeg vil oppsummere, det er energi som befinner seg i molekylene i bindingene mellom atomene. Så det kan vi skrive. Kjemisk energi er i molekyler og presis i bindingene mellom atomene. Ok? Så vi har mange forskjellige typer energi, og det er ikke bare disse fem som jeg har skrevet her. Det er mange flere. Men det som er at energi blir aldri borte, den går fra en type til en annen type, eller til en form til en annen form. For eksempel, hvis jeg tar et eksempel først. Når vi spiser maten, den kjemiske energi som er i maten blir omgjort til varm energi. Okay? Kjemisk energi i molekylene i maten vi spiser blir omgjort til varm energi. Eller når jeg brant magnesiummetall, vi gikk til kjemisk energi om til varme energi. Og lysenergi, fordi dere så at det brant veldig mye, og så det ble også lys som kom ut fra reaksjonen. Et annet eksempel, bevegelsesenergi, for eksempel vind som treffer en vindmølle. Møllene roterer og danner elektrisk energi. Så bevegelsesenergi som er i vind blir omgjort til strøm. Så da vi går fra en form til energi til en annen form av energi. Ok? Og alle energityper måles i jul. Så vi bruker bokstav J, som vi bruker cm for centimeter, eller m for meter, eller s for sekunder, eller kg for kilogram. Vi bruker J for måling av energi, og så det etter jul. Takk for meg.